Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på julekalenderen. Ja, nå skulle jeg virkelig ønske at jeg kunne ha lest kommentaraten deres før jeg spilte inn den episode her om hva dere mener om julepyntinget til meg og Nissin. Det hadde vært veldig moro, men det får vi ikke gjort, og samme av det. Så, nå skal vi hente mer virke til Nissin i dag. For han må jo ha slik at han kan få gjort ferdig gåvuten. Det begynner virkelig å røyne på. Der er det ikke noe slingring nå, altså. Så det er prioritet A. Så da skal jeg bare få på timmerhengeren. Han skulle bare komme ned i innkjøringen, så for alt jeg vet, så kan den stå der allerede. Så da er det vel sikkert og for å vite at den er treig i dag. Men jeg må få fram denne sabla vognen. Den var dumt parkert. Men. Hva er det da? Kanskje jeg skal rygge bein på den, så jeg får den på. Der. Røsker og river traktoren. Kan jo rygge litt tilbake, så kan jeg ta den gjennom her i stedet. Sånn. Han skulle virkelig fått en vask, den traktoren min, altså. Men nå er det litt vanskelig. Ja, kanskje da har jeg varmtvannsspyler ned på bensinstasjonen. Jeg skal jagge meg sjekke ut i dag, for da kan jeg få spilt den litt. Se her, da. Det er veldig synd at det ikke er snø, altså. Det er det også mildt med, men vi så på værmeldingen at det skal begynne å snø etterpå i dag. Og det er greit at det ikke ligger snø nå når jeg skal opp til han med mer der enn der, ja. Med mer timmer, for ja, med alle huksa koste jeg sist gang, det holdt på å gå ordentlig gærlig. Jeg får stoppe, da. Hør om planen er klar i dag. God dag. Dag. Har du søvet godt i natt etter gårsdagens strabiader? Jeg har søvet så godt i natt. Ja, det har jeg med. Jeg var veldig slektere spent på å stå opp i dag, så jeg vakna grytidlig, for jeg hadde håpet på at vi skulle se i hvert fall snø i dag. Jeg måtte håpe det. Men jeg satt og trøstet meg og pratet med disse på turen ned, så jeg sa da at det er greit kanskje at det ikke er så glatt når man skal til meg etter her. Jeg hadde jo sleit det nok sist, så... Gjorde du det, ser du? Men nå skal vi prøve å være litt lurere med lengdeuten, slik at vi slipper akkurat det. For det var jo et ganske greit overheng bak hengeren, så jeg tror det var det som tok styringen, ja, altså. Så den kan gjøre at vi kapper passelig lengde, og det som eventuelt stikker utom, det kapper vi på hengeren, slik at det blir et rallass. Så tror du det går bra, ja. Ja. Kasthus da, så får du føre an, du. Sånn. Slå hugget mitt, det da. Du skal ha et skogsbur på den gamle traktoren der. Du egentlig hatt det. Det hadde vært det. Ja, rett og slett drittstilling. Du vil ut i her hatt, ja. Du synes det var bra virke der vi fant sist? Ja, veldig bra. Ja, men da fortsett med det. Det er vel klin mulig å få mer opp av hengeren, så det er vel ikke vits i å prøve å ta mer enn det vi gjorde sist? Nei, så ut som det var maks. Tenker deg at hvis jeg setter traktoren slek denne gangen. Og så skal vi se her da.
Kan i hvert fall klargjøre han, om ikke annet. Her. Tror du jeg skal ta ned labbatten din? Gikk jo greit ut av sist gang da, så... Ja, jeg tenkte på det hjemme. Sånn, skal vi se. Da er det frem med motorskjeg og pågangsmot. Og da var det cirka 1, 2, ja. Hvis du tek ei bort på, og du skal inn der, ja, kanskje jeg skal ta en som er litt på ytterkant, ja, da. For eksempel denne her. Den var stor og fin. Timber! Timber! Du var der du, ja. Da var det greit. Jeg tror du kan få litt julemusikk i bakgrunnen her. Altså, jeg skal prate litt, men da slipper jeg sitte av niskravle i stedet. Å fy, det var jaggu litt av en grøvelse på denne buska her. Kaffe opp, så kan jeg begynne å kjøre ut litt. Jeg kan gjøre. Jeg tror dette skal være grei lengde, kanskje. Det er bedre egentlig om det er litt for stutt. Jo, det. Sånn. Så har jeg den gode kappa, denne her. Da er alt kappa og klart. Så det spørste med... Ja, det går fort litt tid på all sløk her, så jeg tror da at det med bare lesse er også å fjerne noen stubber og slik, mens han lemper på hengeren, og så kommer at når med er klar til å reise via. Da var du, Mr. Nisse, har vi fått ordnet det meste. Ja. Det ble noe kapping da, det bør innrømme det. Så nå er det i hvert fall lasset bedre enn det var sist. Nå er det ikke noe overheng som skal egentlig ta styring til traktoren, så nå håper jeg at dette går bedre. Så, men vi ble enige om at jeg kan ta oss og legge meg fremst, og så kan han ligge bakerst tilfelle jeg trenger en dytt. Men som sagt, vi satser på at det går bedre nå. Da er du klar? Jeg er klar. Så der da går det. Det beste for å finne ut om lasset er ganske greit lest, det er å holde litt fart. For hvis traktoren er glatt og begynner å shine, da er det gjort. Så der, folkens, ser vi julenissen i spilen på traktoren. Ja, veldig støy i dag. Ja. Skal se i fis rett opp bakken din. For der, vet du, der hadde jeg skikkelig problem sist gang. Ja. Det var jo der jeg havna i hagen til så stakkars folket, da gutta ikke var hjemme. Den gamle traktoren der, ass, fy flate. Og han har da hatt full gas hit. Uta et eneste nevneverdig problem. Men har du sjekket ned på bensinstasjonen om det står noe varmtvannspyler der du? Ikke så jeg har tenkt over. Skal du være nede der en dag og fått sett det, for jeg skal ha hatt spilt og traktoren. Og jeg dreier ikke ut noe nå når det er så kaldt ute. Åh, jeg kjørte litt for fort, ja. Den her,
Det er noe det... Oi, når du er god til å kjøre, vingler det Petter. Det var overraskende glatt der. Ja, han dreg fint, må jeg forvolte sist. Ja da. Tenkte jeg fikk ikke ha så voldsomt fart og unna kneike her. Ja. Det gikk bra. Ja. Visste ikke du hva du dyttet på da? Jeg dyttet ikke. Nei, ja, da gikk det bra på denne turen der da. Jeg sto cirka, det var litt langt. Stod litt lenger bak sist. Oh. Det gjorde jeg. Der sto jeg vel. Ja, omtrent. Skal jeg bare få under kranen, jeg ser ikke denne i vegen. Sånn, der. Tå med lys. Skal jeg ta til å stroppe at den for det? Nei, men ja da. Der. Sånn. Du har brukt opp alt virke, ja. Ja. Men for se så vidt det, så får vi gå videre før tiden begynner å gå fruss i dag med, ser jeg, så da det er greit å ikke stå og bruke opp slutten nede her og se på tømmerbæring. Åh, det var tungt at den der gamle traktoren din, da. Ja, jeg fikk ikke helt tak heller da, men jeg fikk løst opp litt grann. Ja, jeg ser. Der, ja. Det er lettere å lesse på disse henger enn det å losse, nei. Det er det. Det er så lett å slippe han ned i, men når han skal ned i noen slags ufasongen og hente opp at, så er det tungvint. Yes, nei, men da folkens, vi skal drive på og så se oss med litt senere. Da håper jeg da at det har begynt å skumre litt på, og kanskje det begynner å melde litt snøankomst. Så da se oss med etterpå. Ja, gud blir det snø, kar. Ja. Nå får vi jagge med håpet at dette her blir liggende, for jeg vil gjedne at det skal være snø nå. Og i hvert fall i dag og i morgen. Og så får det bli litt grøntatt innimellom. Haha, 19. desember skal det begynne å snø godt, så da ser det ut som hvit jul er redda da. Nå håper jeg i hvert fall. Ja. Ja, har du noe til dette der utstyret ditt, så jeg kan kloppe av noen? Jeg har det gjemt. Har du gjemt det? Ja, ja. Jeg snur. Hva er det for helikopter du driver med over taket ditt? Herregud! Så de ikke andre der i chatten, eller? Fy flate, det var rett over busketoppen din, det. Du er sikker på at ikke dette der er noen du kjenner til, da? For det var rart, og så nesten ut som julefarge på dette, da. Jeg kjenner ikke til det. Wow, sånn. Jeg kommer bort til den feilknappen, men det går bra det. Det hender seg. Jeg skal få koda bort dette tullet der. Men ja, regnstyret din da? Nei, har jeg fått inn da. Ja. Fikk da ut av lagerhallen kanskje, og inn i fjøset. Ja. Det er bra. Nysger jeg da. Så her, vet du, han jagger med fotopotten av ødelagte sleden sin. Skal du reparere den der? Ja. Tenkte vi i hvert fall skulle prøve. Du har så... Oi, sant. Du har så smått begynt, ser jeg. Ja. Ja, og mor og sånn den da. Skikkelig nice. Ja, det har vært en slik episode. Serie på tida. Ja, vi har jo sagt dette før da. At nokre dager blir litt slik... Det blir ikke så variert innhold. Det er et kvarter. Og i år så er jeg veldig på at det kvarteret skal holde oss så godt som overhovedet mulig. For disse andre årene man har sagt ja, ja. Så blir det jo fort halvtime, og så, ja. Jeg tror det er greit at man ikke behøver å tvinge på mer ting for å få innholdet til å skli. Og hvis vi klarer å holde oss et kvarter, så har vi nok innhold å bruke frem til 24. desember.
Og det er så kort til at det. Nå er det snart bare 10 dager. Ja, det er 12 dager nå. Yes, nei, men det spørs, jeg får Bios han i kveld, ja, så skal jeg plage han. Skal jeg se om jeg klarer å finne et utstyr han har gjemt. Jeg skal jagge og klodde litt på det. Skal vi se om jeg har hatt hele fingre eller knekte fingre neste gang. Neida, han er nok ikke voldelig. Så det, nei, men folkens, nissen skal få si ha det. Ha det bra. Yes, yes, fram til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.